Vi skal nå kort forklare hvordan en transformator virker. Og en transformator er litt sånn grått forenklet, sånn som vi ser på bildet her. Vi har en spole som vi kan kalle for primærspolen, og så har vi sekundærspolen her på andre siden. Og det en transformator gjør, det er at den justerer opp eller justerer ned spenningen. Og det er jo for eksempel sånn at vi har høyspentledninger som frakter strømmen over lange avstander, og så har vi transformatorer som justerer ned spenningen sånn at det blir den nettstrømmen vi skal ha i boligene, som er ca. 230 volt. Og da er det sånn at forholdet mellom vinninger på spole 1 og spole 2 er lik forholdet mellom spenningene. Så hvis jeg her har 10 vinninger, og her har 20 vinninger, så er det sånn at hvis vi tar 230 og deler på 115, altså spenningen på primærspolen, og deler på spenningen på sekundærspolen, så får vi 2. Og vi får da altså det samme forholdstallet hvis vi tar antall vinninger på sekundærspolen, og deler på antall vinninger på... primærspolen og deler på antall vinninger på sekundærspolen. Da får vi også 2 som forholdstall. Og her har vi et lite spørsmål. Denne transformatoren reduserer spenningen, og vi kaller den da ofte en nedetransformator. Og så står det antatt at du skal lage en opptransformator, som skal da justere spenningen opp fra 230 til 400 volt. Spole 1 er så mye denne animasjonen over, og da er spørsmålet hvor mange hele vinninger må spole 2 ha. Det vi da trenger å vite er forholdstallet mellom spenningene. Og hvis vi da tar 400 og deler på 230, tar jeg det på kalkulatoren ved siden av her, så ser jeg at det blir ca. 1,74. Så får jeg det avrundet da. Hvis jeg da bare tar og ganger det opp med 20 vinninger, som det er på den spole 1 her, så får jeg at det blir 35, og da betyr det at vi må ha 35 vinninger på sekundærspolen. Og vi ser at det er riktig svar. Det vi har her er vekselstrøm. Og vi har vekselstrøm inn, og vi får vekselstrøm ut. Du vet sikkert også at en del apparater trenger likestrøm, og da kan også transformatoren omdanne en vekselspenning om til en like, altså en vekselstrøm om til en likestrøm. Det skal vi ikke gå inn på her, men spar til senere.